Ja, Kjetil Knudsen, ett poeng mot Viking. Hva er den umiddelbare dommen? Nei, den umiddelbare dommen er at vi kommer ut med den energien som vi egentlig lovde litt at vi skulle klare. Og så møter vi en motstander som ganske ofte spiller nesten 6-3-1 og forsvarer egen boks. Og da blir det blir en ganske stor utfordring med en helt ny konstellasjon på topp og relasjoner og så videre. Så klarer vi allikevel å holde oppe så trøkket at vi tar ledelsen 1-0. Og da hadde jeg virkelig håpet at vi kunne gå til pause med 1-0 og gitt litt mer informasjon for hvordan vi skulle håndtere. Og da må de kanskje komme litt høyere også. Men det klarte vi rett og slett å rote vekk på totalt og miste konsentrasjon og fokus. Så den er helt utilgivelig. Så andre omgang så er det vanskelig når vi kommer under, og vi kommer fort tilbake igjen, og vi prøver å få Lasse inn mer sentralt og komme til innlegg, håpe på en dødball. Vi klarer ikke helt å kombinere gjennom sentralt i dag. Det fikk vi ikke til noen få ganger, og da blir det farlig. Og så er vi selvfølgelig ekstra uheldige når vi får en feil offside-avgjørelse, så gjorde faktisk at vi hadde avgjort den kampen. Så det var ikke kampen der vi hadde stang inn i hvert fall. Men du sier det at dere håper på å få til litt mer innlegg og sånn, og det virker som at man lyktes ganske greit med i den andre omgangen, og kom jo til flere ganske store sjanser på nettopp innlegg. Ja da, altså, det er jo ganske tett sentralt, og det var den, sett fra siden, så var det den muligheten vi hadde til å skape virkelig trykk på det, og da blir det mye situasjoner som skjer inni 16-meteren. Og så er det er jo litt nytt Bodø-Glimt at det som skal være vårt farligste våpen. Vårt farligste våpen skal jo være at vi er uforutsigbare, og ja, det gjør vi, men plutselig så kommer de kjappe kombinasjonene sentralt i banen. Og det klarer vi noen få ganger, men selvfølgelig kunne jeg ønske at vi kunne klart det flere ganger. Men jeg føler spillerne virkelig prøver i dag og gjør sitt ytterste, så i forhold til det, hvis du tar vekk 1-1-målet og gjerne også 1-2-målet, så er det mye positivt å ta med. Du nevner situasjonen der dommer annullerer i scoring til Ulrik Saltnes. Jeg vet at du ikke er så glad i å prate om ting du ikke får gjort noe med, men frustrerende likevel, eller? Ja, spesielt på en dag som i dag, for det at jeg føler liksom, det er et lag som vil angripe, og det er jo en tålmodighetsprøve, for hver eneste gang ball går ut, så er det tar så lang tid at effektiv spilletid er ekstremt lav. Og det har vi opplevd mye, men vi prøver jo å ha fokus på det vi skal ha fokus på, men da er det selvfølgelig kjipt når vi blir tatt fra et mål som vi skulle hatt. Og så var vi litt heldige mot Vålerenga i en tilsvarende situasjon, så hadde de vunnet den, og vi hadde vunnet den, så hadde vi fått 3 poeng, og i stedet for at det ble 2 poeng. Så det regnestykket da går i disfavør oss. Men det er vel litt, akkurat nå er det litt der vi er, føler jeg. Prøvde å utfordre begge kapteinene dine litt på det med at vi nå har, hvis vi ser bort fra Stabæk-kampen, stått igjen i flere kamper på rad og vært litt sånn, prestasjonen er ok, men vi kommer ikke helt gjennom. Hva er det som skal til for å lykkes med det da? Er det bare å være tålmodig og så løsne det? Ja, altså vi har jobbet beinhardt med de relasjonene og de spillerne som vi har prioritert i de ulike rollene for å få det til å sitte på et høyere nivå enn det vi hadde i starten av sesongen. Og der var vi på veldig fin retning. Og så er plutselig 2 av de ute, og da kommer det 2 nye inn, og da møter vi oss selv litt i døren siden vi har prioritert den elveren som vi gjør. For da må de få tid, og de må bli kjent med hverandre, og vi må spille på de spillerne sine kvaliteter som blir helt annerledes enn de vi har brukt mest tid på. Og så har ikke vi hatt tid å trene imellom, så da blir det enda vanskeligere. Så jeg føler bare at alle prøver det de kan, og så er det et nøysomlig arbeid som tar litt tid, og det har vi lykkes med før, men vi trenger nok litt mer tid for å få mer uttelling og komme til sjanser og avslutninger av mål. Takk skal du ha.